Etter at digitalkameraene kom, så har jeg begynt å ta så mye bilder at etter en ferietur så har jeg hundrevis, kanskje tusenvis av bilder å velge mellom. Excuse me, can you take a picture? Please! Problemet er jo bare at jeg er ikke noen profesjonell fotograf, sånn at veldig ofte så blir det uklare. Men nå kan det være en løsning på problemet. Jeg kan få helt skarpe feriefotoer med det her. Eric, you have to show me what this is. Okay. This is the Leica light field camera. And this takes pictures, we call them living pictures. They're different than traditional pictures because they allow you to refocus the picture after you've taken it. That sounds too good to be true. It is. It's like magic. So can you show me? Sure. So should I take a picture of you? Yeah. Okay, I'll take a picture of you here. Okay, I can see your eyes in focus. And if I look at the background here, out of focus. Hey! I can tap to refocus here. Det spesielle med dette kameraet er at det registrerer retningen på lysstrålene. Det høres jo veldig avansert ut, men det betyr egentlig bare at jeg kan gå inn på bildet etter at det tatt og stille fokus. Og det jo litt kult da. That's how it works. That's the solution to all my vacation problems. Yeah, you should take one with you on vacation. Yeah. 1, 2, 3. Dette definitivt spennende teknologi og et morsomt kamera. Men foreløpig så det et apparat for foto- og gadget-interesserte. For med den lille skjermen og kun 1,2 megapiksler, så erstatter det ikke ditt vanlige kamera. Dette et kamera til rundt 2000 kroner, så det innenfor det jeg har råd til. Men det også kameraer som langt over vanlig folks budsjett. Her holder de på med det, vet jeg. Inne i konserthuset har Oslofilharmonien leid inn et kamerakru for å få noen helt spesielle bilder. Dette har jeg da forstått at det et veldig ettertraktet kamera. At folk leier det inn. Det et kamera som veldig få får lov å ta på. Når du får sett de bildene med de her støvpartiklene som bare løfter seg opp, bare det gull. Da får vi se hvordan det funker da. 3, 2, 1, vær så god. That's it. Veldig kult å se at den liksom bare flyter rundt. Ja, det helt... Du har liksom tenkt at her noe som skjer. Mm. Men hva det egentlig som skjer? Og da får de bildene og ser det og bare, åja, oh, ok. Ja. Mens et vanlig videokamera tar 25 bilder i sekundet, tar dette kameraet opp til 11 000 bilder per sekund. Og nå får man muligheten til å se hvordan ting egentlig beveger seg. Da skal disse gutta egentlig ha pause. Vi får lov til å låne dem et par minutter og gjøre noe gøy. Jeg vet ikke helt hva som gøy. Vær så god. Det ble veldig gøy! Fantastisk! Det sånn gelé. Har jeg så bevegelige lepper, altså? Ja, det skal ikke mye til der, altså. Og ting nummer to. Ja. Hva har du forslag, da? Jeg foreslår at vi slekker til, altså. Slår til? Ja. Hardt? Ja, slitt rar. Det var ordentlig kjæringfikk. Det var nydelig. Kom. Vi må se. Oh. Oh.
Det jo så absurd, for når jeg gjør det, så det jo bare sånn... Og så det jo sånn... Den fin. Ja, nydelig. Og da har du en siste overraskelse. Ja, vi må jo ta ballongen. Ballong? Ja. Det gjorde skikkelig vondt. Ai, ai, ai. det gjorde skikkelig vondt. Skal vi se om det var det? Oi, oi, oi. Å, shit. Det var verdt det, altså. Ai, ja. Eller får du blodet i morgen? Å, fy fader. Det lenge siden jeg har fått så ordentlig på trynet. Men jeg tror at dette kameraet må bli mye billigere. Ja. Eller at det må komme som en app på mobiltelefonen. Ja, helst det. Før vanlige folk begynner å bruke det. Ja, dessverre.